Da på oppgave 1.14, se på eksempelet, skriv koordinatene til trekantene ABC og A merket, B merket, C merket. Ja, det virker jo ikke høyre musknapp hos meg, så jeg går inn her og trykker på det punktet C, så går jeg på rediger egenskap. Og så skal jeg vise navn og verdi. Da kommer koordinatene. Og det samme kan jeg gjøre med de andre punktene i denne trekanten. Navn og verdi. Vis det. Så kommer det opp. Så kan jeg ta og flytte dem litt, så den blir bedre synlig. Og det samme kan jeg gjøre med punktene i den andre trekanten. Navn og verdi. Navn og verdi. Og navn og verdi. Bløtte, så den blir lettere synlig. Ja, det var oppgave av det. Tegn trekanten i et koordinatsystem, ja, det har vi gjort i eksempelet. Speil begge trekantene om x-aksen. Ja, speiling, det hadde vi her oppe. Trykk på den trekanten og på x-aksen. Og trykk på den trekanten og på x-aksen, så er vi ferdig med oppgave. Se på den da. Så når jeg gjorde denne rekkefølgen, så fikk de bestemte navnene. Her får vi navnene B-dobbeltmerket, C-dobbeltmerket og A-dobbeltmerket. Mens når jeg gikk direkte fra den og ned dit, så får vi A1-merket, B1-merket og så videre. Så hvis det hadde gått, så ville jeg fått trippelmerket her i stedet.